dette huset bor Audmina med foreldrene sine. Hun mener at hun har de teiteste foreldrene i hele verden. Altså, det er sikkert vanlig å synes at foreldrene sine er teite, men mine er teite. Skikkelig teite. Det er ikke uvanlig at tenåringer føler at foreldrene er teite. Eksperter beskriver dette som et pubertalt problem. Dette er primært på grunn av hormonene som kommer under puberteten. Men det er klart at det kan også tilskrives en del av ansvaret det at de unge ønsker å skille seg fra foreldrene, altså få sin egen identitet og ikke være like avhengig. Angad, de er gode med agurk! Nei, solarplexus! Nei, men er hun til lille jenta? Eller skulle jeg sagt store jenta? Eller skulle jeg sagt høyeste rettsjustitiarius? Har du fått mensen i dag? Nei, vet du hva? Ikke tenk på det, husker du? Jeg fikk det ikke før jeg var 34. Dagen etter jeg mistet skjegget. I en drukningsulykke! Dere er så teite. Teite! Jeg vet virkelig ikke hva jeg skal gjøre. Alle de voksne sier det er en fase som jeg går igjennom. Jeg føler meg veldig alene der. Foreldrene skal fortsatt ha ansvar og beskytte ungdommene i tenårene. Denne situasjonen oppleves gjerne mer og mer unaturlig for de unge, og foreldrene virker dermed mer og mer teite. Sultan av Kvakistan. Kvak, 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 kvak. Og nå kommer hattetirsdag-dansen! Jo, kom igjen! Gøyal hattetirsdag. Gøyal hattetirsdag. Hvem er det som kommer der? Det er mongolerne! Kom, politimester! Kom, vi må gjemme oss! Jeg er veldig bekymret for hva som kommer til å skje med meg som har så teit foreldre. Hvordan kommer jeg til å bli den alderen, liksom? Mor har kledd seg ut som en fasan, for nå er det tiurleik. Tiur? Tiur? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Tiur! Vent, vent, det er tiurleik. Da skal vi snuse på pappa. Jaga, jaga, jaga. Hva tenker du om det Audmina opplever? Det er ingenting galt med foreldrene til Audmina. Dette er som kjent bare en fase hvor... Oi, beklager, jeg må bare ta den, skal vi se her. Du skjønner, det er sønnen min, Tord, som ringer, så jeg skal bare... Hei på deg, Tord! Har du fått deg kajak uten banjo? Kan du klappe gåsa uten gåselokker? Wee-hoo, wee-hoo! Sier fars gåselokker, hvem kommer? Kvakk, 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 en ordentlig gås! Ha det bra, Tord! Men som jeg sier, kun en fase som man må igjennom, og så vil det hele gå over, og det meste vil bli normalt igjen. Vi er ikke teite, vi er ikke teite. Så gjenstår det bare å se om Audmina kommer seg helskinnet gjennom denne fasen. Vi er ikke teite, vi er ikke teite.